skal vi kjøre i gang webinaret. Vi har satt av tiden frem til 6:30, men så bestemmer dere underveis når vi skal gi oss, når hodene er blitt fulle. Jeg har forstått at dere har hatt en lang dag allerede. Så programmet i dag, det er at vi skal se på hvordan litt repetisjon av grunnleggende bruk. Jeg vet at det sitter litt ulik erfaring i rommet. Noen har brukt det i flere år, mens andre er forholdsvis nybegynnere. Vi skal ta en rask repetisjon. Og så skal vi ta og gå over i Smart Notebook, programvaren. Og da ønsker jeg at dere skal være med og prøve ut sammen med meg. Vi kommer også til å sette av tid der dere får meg på pause, og dere kan prøve å snakke sammen mens dere prøver ut. Så skal jeg prøve å veilede underveis. Så da begynner vi med en kort repetisjon. Når man skal koble til en smartboard, så er det to ledninger som trengs. Det er en ledning for å gi bilde. Det har ofte vært en såkalt VGA-ledning som har gått fra projektoren og inn i datamaskinen. Den er nå mange steder med litt nyere utstyr, så den er byttet ut med en såkalt HDMI-kabel. Men de gjør samme jobben, de gir bildet. Men så er det jo ingen smartboard hvis ikke der er touch, og til det trenger vi en såkalt USB-ledning, som gjør at man kan flytte rundt på tingene på tavlen. Og sist så trenger man programvaren Smart Notebook installert. Og da forstod jeg på Marte at der har mange av dere siste versjon installert, så det er supert. Den enkleste bruken av en smartboard, det er jo å bruke nettressurser. Og det finnes mye ferdig der ute. En tommelfingerregel for om det er en god ressurs for smartboarden, det er om man bruker musen. For som dere vet, er hvert trykk på tavlen, det er et musetrykk. Så det gjør at det er veldig lett å bruke ferdige ressurser. Mova har jeg tatt med her, men den begynner å bli veldig kjent rundt omkring i Norges land, så det må spørre dere også, for kjenner dere ikke til den, så må vi innom. Kjenner dere til Moava? Vi er alle der, er det noen som vil at du skal se på det? Moava? Gå raskt innpå, så vis frem litt. Det skal jeg gjøre. Hvis du kan. Ja. Moava, de er tidligere kjent som skoleveven. De hadde en del hjemmesider for skoler og har det fortsatt. I tillegg så har de samlet ressurser fra barnehage og opp til 10. klasse. Så går vi inn her for eksempel på 5. klasse. Så har de da tatt under alle fagene, følger kunnskapsløftet, så har de samlet ressurser. Så hvis jeg nå går inn her på matematikk for eksempel, så vil man da få opp etter områdene til kunnskapsløftet. Vi har tall og algebra, ressurser som passer til det. Vi har geometri, ressurser som passer til det. Måling, og så videre. Og her kan man rett og slett gå inn og velge å vrake og slippe elevene løs. I hovedsak så er det gratis ressurser som ligger her. Men noen ganger kan man oppleve at det er betaling, og det skyldes at forlagene noen ganger lar noe være gratis i en periode, og så skal de ha betalt. Men her er bare å gå inn og finne noe man har lyst til å jobbe med, og så bruker man da fingrene på tavlen for å styre. Så super enkel måte å komme i gang med bruk av smartboard. Så jeg anbefaler absolutt å sjekke ut Moava hvis dere ikke har vært innom den før. Det som er litt spesielt med navnet, det er at man slutter på org, så det er en grei som pekepinn. Hvis dere ønsker det, så kan dere få denne presentasjonen som jeg bruker nå, så kan jeg sende den til Marte, så kan hun sende den videre til dere, sånn at dere slipper å ta så mye notater. En annen flott nettside, PET, det er interaktive simuleringer. Det er som skapt for elevsamarbeid. Jeg trykker her på lek med simuleringer.
Så velger jeg da det jeg skal jobbe med, og her vil dere se på venstre siden at du kan velge ulike fag. Du har biologi, kjemi, matematikk. Du kan også velge at du skal sorteres etter skoletrinn, sånn at du finner tilpasset til det nivået du ønsker. Felles med de er at de alle legger til rette for den gode samtalen og refleksjonen elevene imellom. De kan da stå i små grupper rundt smartboarden og trykke og utforske sammen. Og siden et hvert trykk er et musetrykk, så er de likestilte. Det er ikke noen som på en måte eier gruppearbeidet, sånn som det ofte var før når man satt rundt en datamaskin og hadde én mus. Så bare ta og vise ør litt grann her på spillet. Her gikk jeg inn på balanse. Skal vi se på dette med å finne balansepunktet. Det som er fint med veldig mange av disse spillene er at de strekker seg fra nivå 1 og helt opp til nivå 4. Og nivå 4 det er veldig vanskelig. Begynner enkelt. Her skal vi balansere. Og her ser vi da at det er 10 kilo som er på vippepinnen her. Jeg har 10 kilo på andre siden som jeg skal dra på plass. Og så skal jeg da sjekke om jeg har funnet balansepunktet. Og det klarte jeg i ha. Så bruker man da disse bildene til å velge det man tror. Så vil dere se at ganske fort så begynner det å bli vanskeligere. Nå er vi på oppgave 3, og allerede nå så er det litt vanskeligere. Vi ser at her er det 20 kilo på en side og 10 kilo på en. Så her kan elevene diskutere. Kan vi ha de like langt fra midten? Vil det bli like vekt? Skal han være nærmere midten? Skal han være lenger ifra? Hvor skal han være hvis, for å få like vekt? Og skulle man gjøre feil når man står og diskuterer, så får man kun en boing-oing. Jeg tror ikke dere gjerne hører lyden, men da er det bare en sånn svak boing-oing også. Får man prøve igjen. Veldig, veldig fin nettside. En annen flott nettside er Sandefjordskolen. Jeg skal bare ta og vise ett av elementene. De har også valgt å finne masse gode lenker til de ulike fagene som man kan krysse av her på venstre siden. Men i tillegg, og noe som jeg har stor glede av selv i skolen, så har de noen sånne visuelle verktøy øverst her på venstre siden. Der har de en som heter tidsplan. Og det er rett og slett et trafikklys. Og jeg har brukt det sånn i min klasse at hvis det er rødt lys, så har vi ikke lov å snakke sammen. Da skal det være helt, helt musestille. Er det gult lys, så kan vi få lov å viske sammen. Og er det grønt lys, så får vi lov å snakke vanlig med innestemmer. Denne kan dere også stille inn, sånn at du bestemmer hvor lenge hver zone skal være. Jeg har brukt den manuelt, sånn at jeg hele tiden kan gå til tavlen og styre alt etter hvor det kreative nivået er. Så det er et tips å sjekke ut den også, Sandefjordskolen. Så det er altså den spede begynnelsen når man skal bruke en smartboard. Veldig enkelt å ta i bruk ferdige ressurser. På skolen, nå vet jeg at dere er flere skoler der. Jeg lurer på, dette pennebrettet som jeg har bilder nå foran på smartboarden, stemmer det overens med det dere har? Er det den type tavle dere har? Og så er det to gamle her på skolen, og så har vi resten til denne. Ja. Da skal jeg ta opp et bilde av Det er slik de fleste har, ja. Ja. Ja, men vi kan ta, siden vi har begge deler, så kan vi ta med den. Nei, ta bare den, for at de to gamle de okay. skal skifte ut nå, så fort de kommer med nye. Ja, men den er grei. Så tar vi den. Penger er så. Da håper jeg dere kjøper skjerm og ikke projektorløsninger. Dere må i hvert fall se på skjermene hvis ikke dere har tenkt på det. Men det som er med pennebrettet, det er, jeg skal ikke gå i detalj for å regne med at alle har prøvd det, men det som viser seg at ikke alle vet om, det er at når du løfter en penn, så kan du selvfølgelig skrive. Du velger farger på pennebrettet. Men så kan du uten å legge ned pennen, så kan du ta fingeren din
Og så kan du flytte det du har skrevet. Og har du lyst å pusse ut, så kan du enten løfte svampen. Men du kan også bare ta tjukkhånden din, altså flere fingre samlet, og så pusse ut ved hjelp av den. Var dere klar over det, alle mann og kvinner? Nei, men flott. Da er det lurt også å gå og teste det, for det gir en veldig fin flyt når du jobber på den måten. For vi er jo vant til fra de gamle tavlene at vi måtte legge fra oss pen, men det slipper du nå lenger. Neste jeg tenkte vi skulle se på, det var å bruke disse pennene, ikke bare inne i programvaren Notebook, men også sammen med andre kjente programmer. Så da tar jeg og minimerer min notebook, kommer ut her på skrivebordet. Og da er det sånn at hvis jeg løfter en penn mens jeg er på skrivebordet på datamaskinen min, så får jeg opp en sånn notisbok, en lapp. Og da kan jeg skrive beskjeder til elevene. Og alt jeg egentlig gjorde nå, det var å løfte en penn. Så sånn at jeg er på skrivebordet, så får jeg opp denne her notislappen. Så det er også litt kjekt å vite om at du må ikke alltid starte et program hvis du bare skal gi en rask beskjed. Så holder du å løfte en penn og begynne å skrive. Så er det også en del fordeler når du er på internett. Bare dra over internettet mitt her. Enhver nettside kan du skrive opp på. Nå har jeg valgt å gå inn på Smart skole. Jeg går til første siden vår. Og her kan jeg løfte en penn og notere rett på siden. Hvis det er noe jeg ønsker for eksempel å ha fokus på. Så det er greit å vite om at alle nettsider det blir til overhead-ark på en måte. At du kan skrive opp på alt som finnes. I tillegg så er det en del gode bruksområder når det gjelder PowerPoint. Det viser jeg hvis det er noen av dere som bruker PowerPoint med elevene. Er det det? Ja. Nå skal vi ta og åpne en PowerPoint. Jeg kan jo også sjekke om dere kan det fra før, så bruker ikke vi tid på det hvis dere kan det. Det handler om dette med å bruke pennene sammen med PowerPoint. Det hakker litt, kan du si det noe til? Ja. Det handler om å bruke pennene sammen med PowerPoint. Er det noe dere har vært borti med? Hakker det? Nei. Hvis det fortsetter å hakke, så si ifra, så skal jeg slå av den videoen, for det kan være at den tar litt, jeg håper jeg stjeler litt av internettet vårt. Ja. Her er da en vanlig PowerPoint. Når jeg går ut i fullskjerm, trykker på fullskjermsikonet, eller F5, så får jeg opp en verktøylinje her på venstre siden, som viser at her er en smartboard koblet til. Og denne verktøylinjen kan jeg flytte rundt med meg på skjermen. Og jeg kan bruke den til å styre og gå fra side til side. Jeg kan også velge å trykke rett på smartboarden med fingeren min. Da trykker jeg først én gang, og så til høyre, så blar jeg en side fram. Trykker jeg én gang og så til venstre, så går jeg bakover. Så her er flere måter å jobbe på. Men viktigste, synes jeg, da, det er det med pennene. For vanligvis så er en PowerPoint ganske så statisk. Det er egentlig ofte læreren som står og forteller. Mens tar du i bruk pennene, så kan du engasjere elevene på en annen måte. Du får de mer i dialog. Her står det tre typer makt. Kanskje vi sammen kan komme opp med flere typer. Er det noen i salen som har innspill? Vi har militær makt, økonomisk makt, ideologisk makt. Politisk. Politisk. Så kunne man da si, fortsette, og du ser at da, det vi kommer på sammen her nå, det blir da en del av presentasjonen. Så går jeg videre og går tilbake, så vil da blekket henge fast der som jeg skrev det.
Så jeg kan da ta med meg notatene. En Kan jeg del av... bare spørre da, Ja? hvis du skriver ut den etterpå, da, vil det stå der da, eller ikke? Ja, da vil det stå der da. Ja, det er veldig kjekt for elevene også, for da får du både, si det læreren har tenkt på forhånd, men du får refleksjon når man gjør seg sammen. Så det er veldig ålreit. I tillegg så er det også sånn at ofte når man har en PowerPoint, så trenger man tavlen sin. Nå har ikke jeg sett hvordan det ser ut på si bak meg der jeg henger, om dere har en tavlestubb ved siden av, men mange skoler har ikke det. Og da er det greit å kunne ha tavle inne i PowerPoint. Og det er der, hvis man trykker på disse tre prikkene her på venstre siden, så vil dere se at du får opp to forskjellige pennetyper og et ark. Trykker jeg på arket, så kan jeg velge plussark. Og da har jeg fått meg en tom side. Og dette blir jo da en del av presentasjonen. Så igjen, hvis jeg går tilbake av en side, så ser vi at blekket kommer da fra en ny side. Så legger jeg seg midt inni. Så her kan jeg når som helst, når jeg trenger en ny side, så kan jeg bare gå til de tre prikkene og si at nå vil jeg ha en tom side, pluss side, og så har jeg da fått en ny side. Og den legger seg da midt inni. Så det er litt sånn kjekt å kunne ha alt på ett sted. Siste jeg skal vise dere, det er det med å bruke forskjellige penner. Igjen er det disse tre prikkene her på denne menyen. Hvis jeg her velger merkepenn, så kan jeg gule ut. Sånn at jeg enten selv som lærer kan gule ut, eller jeg kan gi stafettpinnen over til eleven og be de komme og finne nøkkelord. Jeg kan be de komme og finne forskjellige ordklasser, og så videre. Så får man da litt flere verktøy. Er det noen som har noen spørsmål til dette? Ja, men det er flott. Også som Marte sa, hvis man velger nå å lagre, så får man tatt vare på det man har gjort. Og velger du å skrive ut, så får du med det som du da har skrevet for. Det er fortsatt en helt vanlig PowerPoint med da håndskrevne notater. Det vi opplever lærere sier i ettertid når vi snakker med de etter kurs, er at de er begynt å lage PowerPointene sine på en litt annen måte. De gjør ikke lenger alt ferdig, men de lar det være noe tomt, sånn at man har noe å si, jobbe litt mer med da, i timene. Ja, en siste ting på dette med blekket, som er kjekt uansett fag og nivå dere har, det er disse sirklene. De kommer på smartboarden når du har tatt inn den USB-ledningen, den touch-ledningen. Da skal disse sirklene dukke opp. Og det som er fint med de er at når du trykker på den og går til verktøykassen, så har jeg øverst tre verktøy, presentasjonsverktøy. Jeg har en lommelykt. Slår jeg på en lommelykt, så ser dere at da får jeg opp et spotlys. Jeg skal ta og vise et litt mer pedagogisk riktig eksempel her. Jeg skal ta og åpne en PDF. Vi kan ta og åpne Nysgjerrig Per-magasinet. Disse verktøyene vil virke oppå alle andre programmer, som du er på internett eller som nå i en PDF, så vil disse her verktøyene virke. Så da går jeg inn igjen. Ja? Jeg vil bare spørre, hvis jeg kobler opp, i stedet for å koble opp, funker det fordi at jeg har notebook, eller funker det fordi at det er smartboarden som er veg? Du må egentlig ha begge deler, for det er en del av programvaren, men du må være på en smartboard for at det skal tre kraft. Så er du bare på... Ja, men jeg tenkte hvis jeg... Og så er det jo iPad. Hvis jeg kobler opp iPaden, så vil ikke denne funksjonen være der, for de har jo ikke touch, de har jo ikke USB som også satt inn. Nei, for da vil du... Ja, vent litt, nå må jeg tenke meg kraftig om... Kommer an på hvordan du speiler opp
iPaden din. Hvis du bruker Jeg har en app som jeg speiler opp med, AirPlay. Da tror jeg faktisk jeg kunne ha brukt den. Kan jeg prøve det når dere jobber i en pause, så ser jeg Så kan jeg teste det ut. Ja. For du kan si han virker på alt som du får opp på skjermen. Så det kan godt hende at du kan få brukt den der òg. Og da slår jeg bare på lommelykten, og så kan jeg da plassere den der jeg skulle ønske. Passer veldig fint til veiledet lesing at man ser på bilder først, og hva tror vi dette skal handle om, og så kan man se nærmere på overskrifter osv. La dere kanskje merke til at jeg endret på størrelsen på sirkelen. Og det gjør jeg ved å ta i ytterkanten av den, så kan jeg endre på den. Så puffer jeg bare på det svarte feltet utenom for å bevege hvor han skal være. Så det syns jeg er et flott hjelpemiddel for å hjelpe elevene òg til hvor de skal ha fokus. Et annet fint hjelpemiddel, det er zoomen som ligger her i midten. Så kan jeg velge å forstørre enkeltelementer på skjermen, om det være seg tekst eller bilder, så kan jeg da gjøre det større. Og siste, et godt gammelt verktøy, det er en rullegardin, skjermskygge. Da legger det seg rett og slett akkurat som et ark oppå datamaskinen eller skjermen, og så kan jeg da avdekke litt og litt. Den òg er veldig fin til å bruke til veiledet lesing, at man ser på litt og litt. Du kan òg dra inn denne rullegardinen, sånn at du kan skjule deler av skjermen hvis du ønsker det. Så alle disse tre verktøyene de vil legge seg opp på andre programmer, så du kan bruke de sammen med de programmene du bruker da på smartboarden. Dere skal snart få prøve. Nå er vi faktisk kommet så langt at dere skal få prøve. Først spørsmål fra dere, og så skal dere få lov å gå i små grupper og prøve. Og da har jeg glemt å spørre deg, Marte, men dere har flere rom med smartboard, hvis mener jeg, sant? Ja, Så da og kan så vi er det eventuelt sju. Og såpass, ja, bra. Da kan jo vi Akkurat på den første oppgaven her, så er det best hvis dere går til forskjellige smartboarder og prøver ut, for det er en del som hører til selve smartboarden og programvaren. Så hvis det er greit for dere, så gjør vi det. Og det vi kan gjøre hvis dere står fast, det er at dere enten kan komme inn igjen i dette rommet og stille spørsmålet på Skype, eller så står telefonnummeret mitt her. At hvis dere har anledning til å ringe meg, så kan dere bare ringe meg fra de rommene dere måtte være i hvis dere står fast med noe. Og da er oppgaven den er har Marte skrevet ut til dere på ark. Og hvis det er noen som har QR-leser på telefonen sin, så kan dere bare ta et bilde av den firkanten der, så får du oppgavene digitalt og kan ta de med deg, da. Bra. Nå skal vi ha en forholdsvis kort økt sammen der jeg viser litt, og så skal dere få prøve alt det som jeg viser, at vi går tilbake til rommene og tavlene. For det jeg tenkte vi skulle ta nå, det var å se på programvaren Smart Notebook, og hvordan man kan bruke den til å ta tavlenotater. Og da skal jeg ta og Går jeg ut på skrivebordet her, ser dere. Og da åpner jeg programvaren bare ved å dobbeltklikke på den. Er det mange som har brukt smartboarden som tavle og tatt tavlenotater? Ja. Ja. Er det noen som ikke har gjort det? En som ikke har gjort det, En. hun Da tar jeg det forholdsvis kjapt, den grunnleggende biten, og så skal jeg ta noe nytt som kanskje er nytt for flere. Nå har jeg åpnet Notebook, som dere ser. Og det jeg anbefaler i starten, i hvert fall, det er at man går opp her på verktøylinjen og velger skjerm. Og full skjerm. For da minner det veldig om en whiteboard-tavle, eller en grønntavle for den del. Da har du ikke alle disse ikonene rundt. Det du har igjen, det er denne menyen som du kan flytte rundt og plassere der du skulle ønske det.
Og da er det bare å gå i gang. Da kan man løfte en penn og skrive. Og som dere vet, dere som har brukt tavlenotater, trenger man flere sider, så trykker man bare på den svarte pilen, så får man opp side 2. Skulle man ønske enda en side, trykker man på den svarte pilen enda en gang, og sånn fortsetter man å legge til sider. Og har man lyst til å gå tilbake for å se på noe man har skrevet tidligere, så trykker man på pilen til venstre. Det jeg gjorde litt feil i starten selv som lærer med min smartboard, det var at jeg sto litt på tå foran smartboarden, og så skrev jeg høyt oppe. Og det gjorde jeg i mange dager og uker, før jeg innså det at jeg kunne jo skrive der det var bekvemt for meg, og så kunne jeg da ta fingeren min og flytte det jeg hadde skrevet opp. Så husk at det er interaktivt, husk at dere kan flytte på det dere har skrevet. For det tilfører noe nytt som ikke whiteboarden eller grønntavlen har hatt, er dette med at man kan flytte rundt på ting. Så det passer jo godt når man skal sortere ting på tavlen, det kan passe godt til alfabetisering, det kan passe til mange ting i fagene våre. Så ha det i bakhodet, at det er flyttbart det vi skriver. Ellers er det også sånn noen ganger at når du har skrevet noe, så kan du endre på størrelsen på det du har skrevet. Og da kan du enten trykke på det du har skrevet og bruke denne hvite sirkelen for å gjøre det større og mindre. Eller du kan, sånn som du gjør på telefoner og nettbrett, at du tar to fingre og pincher, som vi sier, bare drar ut. Det kan du bruke hvis du begynner å få liten plass, så kan du gjøre det litt mindre og puffe det ut av veien. Dere som har holdt på en stund, vit om at bak disse tre prikkene her på menyen, så ligger der en rekke valg. Her ligger mange verktøy. Litt skjult, men lett tilgjengelig. Så har jeg lyst for eksempel å ha på en skjermskygge, så trykker jeg bare skjermskygge her. Og så har jeg fått da en skjermskygge som dekker innholdet mitt i notebook. Noen ganger på smart skole når du henter noe der, så opplever du at du får ikke se alt på siden. Det er gjerne, du ser at, jeg skal se om jeg kan late seg illustrere det litt her nå. Skal vi se her. Vi ser at her er noe grønt, men jeg får ikke sett alt. Jeg har lyst til å se alt se på siden, og da kan jeg scrolle her på venstre siden og dra meg ned. Men der er jo også en knapp på denne menyen, en sånn dobbelt pil og et ark, dette ikonet her. Og trykker jeg der, så kan jeg velge mellom å se hele siden og bredden. Hele siden, da vil dere legge merke til at det er noen grå felt på hver side, mens bredden, da kan du scrolle for å se mer innhold. Så den er litt kjekk å vite om hvis dere henter noe på smart skole og har lyst til å se hele siden. Så avslutter jeg full skjerm. Vanlig datalagring, det er fil og lagre. Da blir det hetende notebook. Smart notebook-fil. Har du lyst til å dele med elever, foresatte, kollegaer, så kan du også velge å ta fil, eksporter. Og da kan du lagre det i et annet format. PowerPoint, hvis du vil at de skal jobbe videre med det. Og PDF, hvis du ønsker at de bare skal lese. Så hemmeligheten her, stikkordet her, det er at du må ta fil, eksporter som. En helt ny ting som er kommet med versjon 17 av programvaren, det er at vi har fått en punkt som heter del. Det punktet gjør at jeg kan dele filen min. Se om jeg får vise det her. Da lagres filen, og så får jeg opp et valg at jeg enten kan dele med en smartboard, og da tenker de på de nye smart-skjermene. Jeg vet ikke om dere har sett de, men det er kommet nye sånne smart-TV-er, hvor man kan sende notebook-filen direkte til den skjermen.
Men det er også kjekt for oss som har en eldre type smartboard, for du kan også dele med en kobling. Så velger jeg nå det siste, så får jeg snart opp en adresse. Her ser vi adressen. Her er rett og slett en nettadresse, så jeg da kan dele med meg selv eller med en kollega. Og trykker jeg da på denne lenken, så vil notebook-filen åpne seg. Så det er blitt veldig enkelt å dele innhold med hverandre. Forskjellen på å dele en notebook-fil og gjøre den om til PDF handler jo om redigering. Hvis du deler den som notebook-fil, så vil du få originalfilen og kan gjøre endringer i filen. Deler du som PDF, så blir det en fil som bare leses. Så det er hovedforskjellen. Da får vi høre om hun hadde et spørsmål hun som ikke har sett det før. Snakk om å henge ut folk her. Da skal vi se på noe som er nytt for kanskje flere. Da skal vi ta... Ja, det er alltid kjekt det. Kan du skylde på noen problemløst? Ja. På venstre siden her, så er det et puslespillbit. Nå skal jeg først vise, så skal dere få gå i grupper og prøve etterpå. Trykker på puslespillbrikken. Da får jeg opp litt forskjellige tillegg. Og her er et som heter billedsøk. Så da klikker jeg på det. Og dette billedsøket er et samarbeid med Bing. Og her har Bing da gjort et arbeid for at det skal være et trygt billedsøk. Altså det skal ikke være noe upassende bilder. Og de har også tatt ut bilder som du har lov å bruke. Såkalte Creative Commons-lisenser. Så da kan jeg, mens jeg er i notebook, så kan jeg søke opp bilder. Så nå søkte jeg etter Roald Dahl her. Jeg får da opp bilder av Roald Dahl. Jeg kan dra det ut på arbeidsfeltet. Kanskje jeg hadde lyst til å ha klippart, mer tegninger i stedet for. Da skifter jeg skilde, ser dere her på venstre siden. Og så kan jeg da dra ut tegningen. Og disse tegningene kan jeg gjøre større og mindre, sånn som jeg kan med alt som er på tavlen, at jeg kan endre på utsnittet. Alle tegningene og alle bildene kommer også med en jordklode, sånn at hvis du ønsker å ha litt fokus på dette med hvor ting kommer fra, opphavsrett og sånn, så kan du gå på nettet og vise hvor bildet er hentet ifra. Så det er mange lærere som setter pris på dette, da slipper de å lukke ned notebook og åpne en nettleser for å finne bilder. De kan gjøre alt på ett sted. Ulempen med å bruke dette er at du får færre treff her enn du ville gjort på et tradisjonelt Google-søk. For her er det filtrert ut hva du får lov å bruke og ikke. Så det er greit å vite om. Så det var litt om bilder. Nå skal vi ta og se på YouTube, og da skal jeg først legge til en tom side, så da trykker jeg på denne side-ikonet med et grønn plusstegn på. Og så må jeg trykke på disse fire firkantene her på venstre siden for å komme opp igjen et nivå. Der var jeg opp igjen på tilleggene. Når jeg har åpnet et tillegg, så må jeg alltid trykke på disse fire firkantene for å komme opp igjen og se tilleggene. Så da skal vi se på YouTube. Lærere flest jeg snakker med i hvert fall, de elsker YouTube, men det er en ting som er plagsomt. Nå skal vi si det i ikonet, jeg teller til tre. En, to, tre. Ja! Yay! Ja, det er akkurat det det er. Og det som er fint hvis du bruker notebook, det er at da slipper du reklame. Så reklamen den blir filtrert ut. Så nå trykker jeg søk her. Og så søker jeg etter en film. Nå er jeg litt usikker på om dere kommer til å høre lyden, i og med at det er, kan være dere bare hører min mikrofon, men det ser vi. Søker opp en sang om fotosyntesen. Dere skal snart få. Ja, her fikk vi en annen. Hører dere lyd, eller bare meg? Bare det.
Bare meg? Ja, men da skal ikke vi bruke mye tid på det. Men her kan du forhåndsse en film og lytte. Og når du har funnet det klippet du ønsker, så kan du ta og dobbeltklikke på det for å sette det inn i notebook. Jeg hører at dere flytter til i hvert fall. I hvert fall Toril. Bra jobbet, Toril. Ja. Det som er et tips når du har satt inn filmen da i notebook, du slipper jo reklamen, og det er veldig flott. Men så vil jeg tipse om at du da går i fullskjerm. Så kan du velge å trykke øverste venstre på disse doble pilene. Da vil den dekke hele smartboarden din. Men et godt tips er å ikke la den dekke hele smartboarden din, for dekker du bare deler av smartboarden, så har du fortsatt tavleplass. Og her kan du da skrive inn et oppdrag. Hva er det elevene skal være på jakt etter når de ser filmen? Hva er det de skal være obs på? For det er jo veldig sjelden vi ser en film bare for å kose oss og se en film. Ofte skal vi jo lære noe samtidig. Og da kan du kombinere både film og tavle. Noen som har noen spørsmål til det med YouTube? Nei? Da er det en siste ting jeg tenkte å vise dere før dere skal få lov å gå og jobbe litt igjen. Nå har dere jo egentlig gjort mye, dere. Du, Tone, kan jeg se på YouTube? Ja. Disse filmene, fordi at jeg er så flink for å si det, når dere sa reklame, så sier jeg at jeg liker reklame, men jeg liker ikke så mye like pupper og legge på tavla. Når du søker på YouTube der da, ut fra notebook, slapp du vel porno som kan dukke opp? Du skal slippe det, for det skal være et trygt søk, men vi får ta et litt fælt søk her nå da, så ser vi. Jeg har ikke testet. Ja, vi får søke kroppen eller noe. Ja, så der kommer ingen pupper. Vi får det i hvert fall ikke sånn direkte i fleisen. Hvis du søker kroppen da, som man kanskje søker på. Ja, det er jo... Det er ikke så ofte søker seg. Nei, men det er jo ikke sånn at jeg... Ja, ja. Ja, den kommer litt like en tenke å ha. Ja, ja. Supert. Godkjent. Ja, men det er bra. For det skal være litt sånn som på bildene at det skal være et trygt søk, men akkurat hvor strengt det kan jeg ikke si, men det skal i hvert fall være tanken, som du sier, at det skal ta vekk de verste tilfellene av ting og tang. Ja, bra. Jeg tenkte jeg skulle se litt på galleriet før vi går videre, for det er så kjekt å vite om. Men igjen må jeg spørre dere da, for hvis dere kjenner til det, så tar jeg ikke det. Vet dere hvordan man finner ruteark i matematikken, linjeark, ressurser? Jeg er flink til å bruke det. Men, du vet at det finnes, ja. Ja, ja, for da trenger jeg egentlig ikke å bruke noe tid på det. Galleriet er jo den her på venstre siden, og da er det bare å... Da viser jeg kjapt. Ja. Her er som sagt galleriet, og da, hvis dere ser opp på smartboarden nå, så er det fire mapper. Øverste mappen heter mitt innhold. Den er tom når dere starter, og her fyller dere på med deres favoritter. Under den har du gallerifiler. Og her ligger der en del kjekt materiell som du kan bruke. For eksempel i matematikk, hvis jeg går inn på det faget, så vil det ligge bilder jeg kan bruke til matematikkundervisningen. Her er alt fra tall og mengder som jeg kan bruke, og penger, og ja, som dere ser, mange forskjellige. Men så er det også nederst bakgrunn og tema. Og dette er det ikke alle som vet om, at her ligger det ferdige rutenett. Sånn at du veldig enkelt kan dra det bare ut på tavlen. Ja, og da vil det henge fast, sånn at når jeg nå skriver inni her, så flytter jeg ikke på
på bakgrunn. Ja, så det er fordelen da med ruteark. Ja, for det finnes også koordinatsystem som gjør at jeg kan da hente inn forskjellige typer. Det samme finnes det til norskfaget. Hvis jeg går opp igjen her på venstre siden og velger engelsk og språk, så har jeg her noe som heter papirbakgrunn. Og her vil jeg da finne forskjellige linjer. At jeg kan velge meg linjert papir både med marg og uten marg, og så videre. Den typiske norske skrifttypen med kjelleren og stuen og loftet, den finnes ikke som standard fra Smart, men den har vi lagt ut på Smart skole. Jeg skal ta og vise den hvis ikke alle vet hva linjer jeg tenker på. Det pleier alltid å være noen bak småtrinnslærere som liker den. Da tenker jeg på denne her. At du da får stuen litt ekstra markert, og så har du anledning til å gå. Kan ikke jeg også tenke til den shots da? En til, hva sa du? Du sa den kan også fra Smart skole, men kan også ja. Gå inn på som du da, eller må finne henten din fast. Ja, jeg kan vise dere hvor på Smart skole dere henter den, og så kan jeg legge den ved i den filen så dere får en kopi av. Her på Smart skole, jeg skal bare ta og rydde litt etter meg her først. Hvis jeg her oppe, må jeg bare tenke meg om hva jeg skal søke på. Nei, ja, la meg vise et nytt triks, holdt jeg på å si. For dere som kjenner Smart skole, det er jo den delingsportalen vår. Her er der, hovedtingen her er å finne notebook-filer. Da trykker man finn filer, og så får man opp notebook-filene som finnes på Smart skole. Et lite triks her, det er på høyre siden. Hvis du endrer her fra notebook til gallerifiler, så vil du få opp en annen type ressurser. Og her ligger da blant annet disse støttelinjene. Bakgrunn med støttelinjer heter de. Og det som skjer, ja, for å få hentet de ut, så må dere være medlem. Det er gratis, så er du ikke medlem, så vil jeg anbefale deg å registrere meg. Her må jeg altså da logge inn. Og når jeg er logget inn, så kan jeg laste ned filen. Og det som er litt spesielt med akkurat denne type fil, jeg vet ikke om dere klarer å se det, men det står gallery nederst bak filen her. Det står ikke notebook, det står gallery. Det betyr at når jeg åpner den filen, så åpnes notebook-programmet. Men det ser ut som jeg har fått ingenting. Han ser tom ut. Men det som skjer, det er at han legger denne filen inn under mitt innhold. Så han åpner her borte galleriet, og under mitt innhold vil du da ha fått en undermappe som heter støttelinjer. Var det klart? Så kan man da bare dra den ut når man skal bruke den. Ellers her på galleriet så er det også noe som heter Lesson Activity Toolkit 2.0 filer. Her ligger det litt forskjellig sånn grafikk som man kan bruke. Det er litt forskjellige piler og utropstegn og ikoner man kan bruke hvis man skulle ønske det. Men nederst på den som heter Lesson Activity Examples, der ligger det noen gode biter. Se om vi får vise det til dere. Der har vi, hvis vi begynner i midten der, så har vi noe som heter interaktive teknikker. Og det består av foreløpig av fem forskjellige elementer. Vi har blant annet en terning. Og det er da en terning som ruller og går, en interaktiv terning. Så trykker man på den, så vil den snurre, og du kan bruke den som en tradisjonell terning.
Tannhjulet gjør at jeg kan bestemme meg for å ha flere terninger. Jeg kan trykke på plussen her, så får jeg flere terninger. Så en enkel hoderegningsoppgave kan jo være å legge sammen terningene, sant? Så får man enkelt aktivisert dem. Legg også merke til på tannhjulet at du kan velge å lage dine egne terninger. Du kan ha tekstterninger, og du kan ha inn egne bilder. Bare vit om at det går an. Ellers ligger det også en veldig fin klokke her, som viser klokken i sanntid. Så i utgangspunktet så viser han sanntid, men her kan du gå inn og manipulere og stille den inn på det du skulle ønske. At du bare tar tak i viserne. Du kan også velge å gå på tannhjulet og si at du skal ha opp digital klokke. Og du kan også faktisk velge å ha en blanding. Veldig mange barn sliter jo litt med den analoge, og da kan du ha opp sammenhengen mellom dem. Så her er flere ting dere kan utforske. Det siste jeg vil trekke frem herfra, det er utrolig kjekt verktøy. Jeg brukte mye tilsvarende verktøy når jeg var i skolen selv. Og det er rett og slett en timer. Den gang da så var ikke mobiltelefonene så utbredt. Vi fikk ikke lov av de med oss i klasserommet, så da hadde jeg alltid glemt denne tidsuren når jeg skulle gjøre noe. Så jeg ble veldig glad når jeg fant den på smartboarden. Det er rett og slett en tidtaker, hvor jeg kan stille inn så mange minutter jeg ønsker. Og så kan jeg trykke play, og så begynner han å telle ned. Samme som vi brukte på forrige pause. Helt genial å ha sammen med elevene. Både når det gjelder stasjonsarbeid, når de skal ha en skriveøkt. Kanskje de får skrive i 5 minutter, og så skal vi samle oss igjen. Helt super. Så den ligger altså her på den fjerde mappen. Interaktive teknikker. Så ligger den der på øverste her. Aller siste på galleriet. Eller vil noen si noe? Ringer den da? Ja, godt innspill. Han kan ringe. Da må du slå på gå inn igjen på tannhjulet. Bare gå tilbake her. Det er tannhjulet igjen. Hvis jeg går inn her, så kan jeg bestemme at han skal ringe sånn som varsellyd, så kan jeg velge her da. Gjelder 1, 2, 3 eller applaus. Her kan du også gjøre innstillinger på stil og farge, om man skal telle ned eller om man skal telle opp, alt dette hva du ønsker. Så den er veldig fin. Siste på galleriet, så dere kan vite om, det er den som heter 3D-objekter. Her ligger det noen eksempler på noen 3D-bilder. Det finnes flere på Smart Skole, på den internasjonale siden Smart Exchange. Og med 3D så mener de, hvis du kikker frem på øret her nå som jeg har tatt ut, tar jeg i midten her på denne sirkelen, og så kan jeg dreie bildet, og så kan jeg se hvordan øret er bygd opp, da se det fra alle vinkler. Det er jo utrolig visuelt da. Så det er en fin støtte for det visuelle. Så det er greit at dere vet om at det ligger der i galleriet. Ok, da tenkte jeg at vi skulle se litt på noen penner, og så skal dere få lov å gå i grupper igjen. Penne er jo, vi snakket jo om pennebrett, så vidt i sted at du kan løfte en penn veldig enkelt. Og det er jo sånn at når du løfter en penn på en smartboard... Var du borte nå? Ble jeg det, ja. Skal vi ta en gang til? Ja, du burde jo si det en gang til. Ja, det hører dere med nå. Vi skal se på penner. Da tar jeg en pause, for nå er jeg usikker på om dere hører meg. Nå hører oss det. Ja. Nå er vi med nå. Da skal vi se på penner. For det er sånn på smartboarden at når du løfter en penn, så skjer det noe her oppe på verktøylinjen. Da utvider den seg, og så får du velge farger. Du kan velge stil. For dere som jobber med de yngste, så her er det veldig lett å lage sine egne sporingsoppgaver. Kan jeg velge en prikkete penn, kanskje litt tjukk prikkete penn. Og så kan jeg da lage mine egne
mine egne oppgaver. En liten brukerfeil her, beklager det. Jeg var altså inne på pen. Så gikk jeg på linjestil og valgte disse prikkene. Og da vil jeg da få det, den pen, sånn at jeg kan da lage oppgaver. En annen sjekkpen, det er at du kan også velge, altså trykker jeg på selve pen her oppe, så ser dere for opp et helt penalhus her av forskjellige penner. Så her vil jeg anbefale dere bare å teste ut. Den pen som er forholdsvis ny, det er tekstpen. Og det den gjør, det er at han gjør håndskriften din om til tekst. Når du har valgt tekstpennen, så ser vi at det står ABC oppe på verktøylinjen der, at det er den pennen jeg har. Og da kan jeg skrive. Og da blir håndskriften min, den blir da gjort om til tekst. Det er også enkel, det finnes også enkel redigering på den. Jeg skal bare skrive en setning. Så sjelden er det det skjer i Bergen at vi må skrive det opp. Her ser jeg at jeg vil ta vekk skinner. Da kan jeg bare sette en strek tvers igjennom det, så forsvinner ordet. Jeg tenkte at dere skulle få lov å gå i grupper igjen og prøve ut dette. Nå har jeg jo hørt at noen har vært ivrige allerede, men kanskje ikke alle. Så da kan dere gå i små grupper igjen. For jeg håper dere opplever det som nyttig å være sammen og diskutere og prøve ut. I hvert fall det viser seg at da sitter det, husker dere det mye bedre. Ok, det neste vi skal gjøre, det er vi skal se på noen spill som er kommet, som heter Smart Lab. Så da tenkte jeg at vi skal rett og slett spille først. Og så skal vi gå gjennom hvordan dere lager det selv etterpå. Så da vil jeg at dere skal være elever nå. Så da må dere åpne en nettleser, enten på datamaskinen eller på en telefon eller nettbrett. Datamaskin og nettbrett er best for det. Du må ha litt, helst sjekke med en litt stor skjerm. Da ser dere nettadressen dere skal skrive inn i URL i feltet. Det er classlab.com. Prøver dere å skjule den her for dere, skal vi se. Her har vi den. Classlab.com. Og når dere kommer inn der, så blir dere bedt om å koble på en sesjon. Og da for at dere skal komme inn i min sesjon nå, så må dere skrive inn dette tallet som står under her. Så skal dere få lære etterpå hvordan dere lager disse selv. Nå må jeg faktisk være litt ekkel. Jeg ser at beklager min feil. Jeg hadde glemt å ta vekk de som var med meg i går. Så det gjør jeg nå, så da blir dere kastet ut igjen, Marte, Ingeborg og Linda. Men det er lett å komme inn igjen nå når dere har vært inne en gang. Skikkelig grei lærer. Så der ja, for raskt inn igjen. Det er bra. Det er nemlig sånn at første gangen elevene skal være med på et sånt smart spill, så må de skrive inn dette tallet. Men deretter så vil maskinene huske det, og så trenger de bare å trykke på navnet til læreren. Nå er jeg usikker på hvor mange dere er, så dere får hjelpe meg litt og se om alle som har lyst til å være med er kommet inn her på venstre siden. Jeg tror jeg lader det. Ja, da trykker jeg start her. Og da, med de dere som har brukt Kahoot vil si at det... Ja, minnet er noen som skal være med. Ja. Bare vent. Jeg skal vente litt. Litt tone, for nå kom det inn at jeg ikke så var ute en tur. Mm.
Du bare får klare seg med sekundene. Det er Se der, ja. Da er Hanne kommet med. Nei, nå er det altså Toril nå. Hun driver ut på vidda også, jo. Ikke noe press, Toril. Du har vært på to kurs i dag, Toril. Ja, det er sikkert nok, ja. Nå er vi inne, nå er det klart. Så bra. Kjør på. Da kjører vi. Her, dette spillet minner litt om Kahoot for de som har spilt det. Det som er en av forskjellene er at denne koden som du skriver inn, den er unik for læreren. Det betyr at du får ikke en ny kode hver gang. Du som lærer har samme koden hele tiden. Målet deres nå da, nå skal vi ha litt konkurranse her. Og målet deres det er at dere skal bli delt inn i lag, og så skal dere utvikle hvert et monster. Så nå tar jeg og deler dere inn i fire lag her. Vi ser hvem dere kommer på lag med. Blir det grining? Da er det sånn at hvis Toril nå ikke hadde lyst til å være på lag, da Magnet Elisabeth Ranveig, så kunne vi ha flyttet. Men her kunne dere ha gjort endringer da. Så nå er målet å utvikle hver sitt monster, og dere utvikler det ved å svare riktig på spørsmålene som dukker opp på skjermen. Alle på samme laget får samme spørsmålene, men ikke samtidig. Så derfor så må alle på laget klare å svare på sine spørsmål. En måte å gjøre det på er at i stedet for at dere nå satt på veldig mange forskjellige datamaskiner, så fikk hver gruppe bare én datamaskin eller ett nettbrett. Og så satt de rundt det samme og jobbet. Sånn som vi kan gjøre det nå hvis dere vil, så kan vi si at hvis Hege blir ferdig med sine spørsmål, så kan hun gå rundt og hjelpe de andre hvis det ikke gruppen hennes er ferdig.
Her er egentlig litt sånn festlig musikk som hører til, men det tror jeg ikke jeg klarer å få gjennom i og med at jeg sitter med headset til dere, men det kan dere vite om at her er det litt sånn festlig musikk som kan slås på oppe i hjørnet her. Ok, da kjører vi. Da sier jeg lykke til. Måtte det beste laget vinne. Herregud, det bedre, ikke? Heia, heia! Nå skal dere få lære hvordan dere kan lage egne sånne spørsmål. Men før vi gjør det, så skal jeg bare vise at når du har hatt en sånn gjennomgang med elevene, og elevene synes at dette er veldig morsomt å gjøre, så trykker du på gjennomgå på tavlen, og da vil dere se på enhetene deres, så får dere sett hvordan dere har gjort det. Så da kan dere se hva dere kommer øve mer på, og hva dere kan. Ja, det måtte jeg ha. Det var bare faktisk. Ja, jeg skjønner det. Det er bra det. Hvis dere ser på tavlen igjen, da, så ser dere at den gruppen som vant, de hadde 79% riktig første gangen de svarte. Og så måtte de ta noen spørsmål på nytt. Så det får du også opp en oversikt over hvordan lagene har gjort det. Så kan du ha en klassegjennomgang. Har du sett, Hege? Nå ble jeg skutt på meg. Farlig med sånne spill, vet du. Mister dere helt, vet du. Men her, hvis dere kikker frem nå, så kan dere se på øverste spørsmålet, så visste hele klassen at dronningen i Norge het Sonja, for hele sirkelen er grønn. Men vi ser på spørsmål nummer to, så var ikke hele klassen helt sikker på hva religion det var snakk om. Her var det noen som trodde at det var buddhismen også. Så her kan du se litt hvordan klassen tenker. Og jeg tenker jo at det er jo interessant for oss som lærere, og hvis det er veldig ulikt hva klassen har svart, så er det kanskje like mye en refleksjon på oss som har laget eller hatt gjennomgått stoffet med dem. Sånn at vi må da... Ja. Isbjørn, ja. Var det diskusjon om isbjørnen? Ja. Svart var det riktig, ja.
Dere har jo vært veldig flinke da, det må jeg jo si. Det er fantastisk. Ok, da skal vi ta og da skal jeg avslutte denne aktiviteten, og så skal vi ta og gå gjennom litt forskjellige spill. Og så tenkte jeg å vise dere hvordan dere lager egne. På Smart skole så ligger det over 400 ferdige opplegg, men det er veldig lett å lage selv, så veldig mange foretrekker faktisk å lage de selv også. Så dette er spill som passer til alle nivåer, alle fag, så her er det bare å boltre seg. Jeg har tatt med litt forskjellige sånne småspill og aktiviteter, og prøvd å ha litt forskjellig vanskegrad på, det er noe fra første og opp til syvende. Det første jeg skal vise dere, det er et enkelt spill som går på dette med å skulle koble stor bokstav til liten bokstav. Jeg skal ta og gå i full skjerm igjen så vi ser det godt. Så her er tanken at barna kan få lov å komme til tavlen, og så skal de da koble den store bokstaven med den lille. For å trekke ut hvilke elever som skal få lov å komme fram til tavlen, så kan vi også bruke en hatt her på høyre siden. Og så kan vi da trekke ut fra klasselisten. At her var det Trude som skulle få komme til tavlen og ta neste par. Det er jo av og til noen ganger vanskelig å velge ut hva barn som skal få komme, for alle har lyst. Og så må bare avklare en ting ganske fort. Ja. Dette ligger ikke på notebook. Dette er hva må du innføre? Dette er notebook. Det er smart lab, det er helt rett. Jeg kan godt ta og vise det før jeg viser flere eksempler. Det heter smart lab, men det ligger inne i notebook. Oppe her på verktøylinjen så har vi et sånn monsterikon. Det heter smart lab. Trykker jeg der, så får jeg opp forskjellige maler. Altså de ligger klare til å bare fylle inn det faglige innholdet. Jeg bruker bare maskinen min litt tid her. Her kommer han. Her ser dere, det ligger litt forskjellige maler. Her ligger nede til høyre monsterprøven som vi tok sammen i sted. Og den som vi holder på med nå, den heter koble dem sammen. Så her velger man rett og slett det spillet man har lyst til å lage. Hører dere meg ikke nå? Jo. Jeg bare ser Marte komme her og kikke på meg. Jeg skal prøve å få det på her skjerm, fordi du var så på full skjerm. Ok. Og så skal jeg vente på full skjerm. Da blir jeg stepress. Hvis du lurer på hva de ulike spillene inneholder, så legg merke til at det er en liten sånn forstørrelsesglass på hver av de. Så da kan du få en liten sånn forhåndsvisning. Hva er det går i dette spillet her? Hva går det ut på? Så det ligger i notebook, i programvaren. Du velger på verktøylinjen, og så er du i gang. Men før jeg slipper dere løs å lage, så tenkte jeg å gå gjennom et par eksempler. For jeg vet at når dere først begynte å lage, så hanker dere ikke inn igjen. Det klarer jeg ikke. Så derfor så tar vi litt på fellesen først. Det neste jeg skal vise dere, det er akkurat samme oppgavetypen som heter koble dem sammen. Men her er det brukt i engelskundervisningen. Og her skal man da koble fargene med ordbildet mot farge. Her er det da en annen bakgrunn, ser dere, at her er det sånn musikkbakgrunn. Så her kan man velge forskjellige bakgrunner som man vil ha. Du kan også som lærer velge om elevene skal få vite om det er rett eller gale med en gang, eller om de skal få vite det når de er ferdige. Her var det med en gang så vi at når jeg gjør feil, tar purple på green, så får de støt disse musikerne, stakker. Og så går det ut igjen. Og dere, hvis jeg nå, for unnskyld hvis jeg husker feil, men dere hadde nettbrett, sant? Ja, og så har det ikke, ikke NTN, men, men dere har det ganske bra egentlig. Ja, dere hadde, ja. Da kan dere, når dere har brettene i klasserommet, trykke på denne telefonen, og så kan jeg si start for elever, og da kan dere åpne på både PC-er og nettbrett, og det dere måtte ha tilgjengelig,
så får dere opp spillet på deres enhet. Så hvis dere åpner internett igjen, der dere var inne i sted, så vil du nå se at du har fått dette spillet opp på din enhet. Vi ser om dere kan fargene. Må du vinne på glass da, da? Ja. Nei, ja, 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 ja. Helt rett. Da bare kjenner du. Da har du vært logget inn, så da enten er du fortsatt logget inn, eller så trykker du på Tone, og så er du med igjen. Men at man inn og registrerer oss på klassen, da. Ja, så det som vi må gjøre, vi skal gjøre etterpå da, det er at dere som lærere registrerer en e-postadresse, for da får du denne koden som er din. Elevene, de går bare på det nettstedet som heter Classlab og skriver inn din lærerkode, så de trenger ikke å registrere seg. Det blir litt sånn som Kahoot hvis dere har spilt det. Ok, da skal jeg ta en på pause her hos dere. Skal vi se på et par eksempler til. Det finnes ganske mange forskjellige sånne maler, så jeg bare viser noen av de. Her har jeg bare tatt med matematikk for å vise at det trenger ikke alltid være enkelt. Det er så vanskelig som du vil gjøre det til. Så her er det da akkurat det samme egentlig som skjer, at man skal finne da, to som hører sammen, koble dem sammen. Ja, på Smart skole, på den nettsiden vår, så ligger det over 400, mener jeg, ferdige spill. Ja. Så det er masse dere kan finne, så jeg laget. Men som vi snart skal se på, så er det veldig enkelt å lage selv. Jeg tar et par eksempler til deg, så skal dere få komme i gang. Jeg hører dere er ivrige etter å få laget selv. Det er kjempeflott. Her, en fin måte å gjøre det på er å ta først på tavlen, sant, sånn at ungene skjønner hva de skal gjøre. Her skal vi sortere i, der svaret blir 2,1 i en hytte, og svaret blir 2,5 i en annen hytte. Og da kan man la de vise på tavlen, de kommer og drar figurene opp, og hvis de svarer riktig, så hopper de ombord, og svarer du feil, så blir spretter de ut igjen. Og når barna da har skjønt hva som skal gjøre, så kan du, hvis du den timen har tilgang på PC eller nettbrett, starte for elevene. Og så kan de sitte for eksempel to og to og jobbe. Jeg synes ofte det er lurt å jobbe med en læringspartner, at det blir mer læring av det enn når de bare sitter alene, at de må snakke litt sammen. Og det som er fint er at smartboarden den er aktiv, selv om jeg har sendt den til dere, så kan du fortsatt spille på smartboarden. Så det er ikke sånn at den da blir død. Den er fortsatt aktiv og kan trykkes på. En annen fin ting er at for veldig mange barn, så hvis du redigerer bakgrunnen, så vil de oppleve at de har fått et nytt spill, selv om du ikke gjør noe med oppgaven. Jeg skal vise dere hvordan. Jeg går opp her på blyanten på høyre siden, hvis dere kikker frem på smartboarden, så er det en blyant her på høyre siden. Da kommer jeg inn i redigering. Så da sier jeg har hentet en på Smart skole, så fant jeg kanskje en feil igjen, så jeg har lyst til å gå inn og redigere, for den læreren som hadde laget hadde vært litt kjapp i svingen, så det var en skrivefeil eller en regnefeil. Da kan jeg klikke inn og redigere. Jeg kan trykke neste, og da får jeg opp forskjellige bakgrunner. Så her kan jeg endre for eksempel til grunnleggende. Det er hvis du vil at det ikke skal være noen forstyrrende elementer, du skal kun ha selve oppgaven. Eller mer lekpreget, som piratene, de er ganske så lekpreget. Da endrer bakgrunnen seg. Akkurat samme oppgaven egentlig, men barna de opplever at de har fått en ny oppgave. Og her er det med. På en del av disse bakgrunnene så er det med musikk, og den går an å både slå på og av, så det kan jo bli litt mye av det gode av og til, da. Så da kan du slå den av. Og det som skjer her, det er at du... Hvis du svarer feil, så skyter du deg selv, og så svarer du da riktig, så skyter de da motstanderlaget da. Det er sånn artig.
Skal jeg vise en til, i og med at dere ikke har tilgang på nettbrett og PC hele tiden. Jeg skal bare ta og stoppe denne, så det ikke noen holder på å spille på seg selv. Skal vi se. Siste på fellesen før dere skal få lage dere brukere, det er dette gameshowen. Det er rett og slett for de gangene der man ikke har tilgang på nettbrett, eller man rett og slett bare ønsker å samle klassen foran smartboarden for å oppsummere, eller før man skal i gang med tema, så kan man da ha et gameshow. Og da deler man stort sett klassen i to lag. Så kommer da en representant fra hver gruppe fram til tavlen og trykker på hjulet, spinner det rundt, og så velger det ut et spørsmål. Og så diskuterer da gruppen hva er det riktige svaret her. Og så trykker man da på det svaralternativet. Og her er svaret. Yay! Det var riktig. Da fortsetter spillet, og vi ser at han, programlederen går over til neste lag, da får del over å komme og spinne. Og de opp et spørsmål. Og her kan man velge å ha flere alternativer, eller man kan ha sant usant oppgaver. Hvor flink vi er da. Vi må nesten gjøre feil på en år da, sånn at dere ser hva som skjer hvis man gjør feil. Her kan vi jo lett gjøre feil både med vilje og uten vilje. Nå har jeg spilt det før da, så jeg har litt peiling på akkurat dette da. Så da tar vi Texas. Åh, det var feil. Og da ser vi at jeg mister turen det laget, det går over til neste lag, men da får de litt færre poeng. Sånn at det blir litt rettferdighet inni det da. Øverst på den grønne linjen så kan du følge med hvor langt vi er kommet i konkurransen, og nå ser vi at vi nærmer oss slutten. Her kan du legge inn 10 spørsmål, men akkurat til denne så var det bare lagt inn 4, mener jeg. Ja, er det noen som løper maraton hos dere? Alle sammen. Alle sammen, ja. Da vet vi at det er hvor langt. Hva var svaret? B, B, B. Eller var det D, D, D? B for B. Nå, det var ikke. Oi, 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 her ble det faktisk uavgjort da. Det var ikke verst. Og så kan man som i Monsterquizen gå igjennom og se på hva som er de riktige svarene da, at man kan oppsummere med klassen da. Veldig, jeg har fått veldig gode tilbakemeldinger på dette her. Elevene har lyst til å gjøre det om igjen og om igjen, og vi vet jo det at repetisjon er jo bare en god ting når de skal lære. Ok, da skal vi se på først hvordan vi lager en, og så skal dere få den brukeren deres. Da tar jeg en tom side, og så trykker jeg på monster-ikonet her oppe på verktøylinjen. Og da får jeg opp igjen de forskjellige malene som jeg kan velge blant. Da tror jeg velger at vi lager en supersortering. Da klikker jeg på den. Og sortering, da skal jeg sortere to kategorier. Så da foreslår jeg at vi tar oddetall i den ene. Er dere med meg? Ja.
Da skriver jeg rett og slett inn her hva kategoriene skal hete, og så skriver jeg inn eksempler på de kategoriene. Og når du er fornøyd med antall oppgaver, her kan du maks ha 10 på hver, trykker du neste. Og så velger du deg en bakgrunn. Du kan ta rockekonserten. Trykker fullfør. Og så har du faktisk laget en enkel oppgave om oddetall og partall. Det gikk nok litt for fort. Ja, det gjorde jeg. Ja. Ja, men da skal vi ta det en gang til. Det var bra at du sa det. Da gjør vi det en gang til. Men bare se på, så skal dere få lov å gjøre selv etterpå, sant? Bare kik nå. Opp på verktøylinjen her på Smartmonsteret, Smartlab. Da får vi først en oversikt over de forskjellige spillene, forskjellige aktivitetene. Ja. Går litt tregt ut på den store veven i dag. Her kommer den. Her kan du, hvis du lurer på hvordan et spill er, så kan du trykke på det forstørrelsesglasset, så får du en forhåndsvisning. Velger du det du vil ha, og her hadde vi valgt supersortering, så trykker jeg på den. Og vi skal sortere, så da må vi ha to kategorier å sortere i. I sted så tok vi oddetall og partall. Nå kan vi kanskje ta verb. Så skriver jeg verb på den ene siden. Og under verb ser vi at jeg kan skrive tekst. Så her kan jeg for eksempel skrive løpe, danse, lo, det man skulle ønske. Legg merke til at du kan hente bilder også. Men da må du ha gjort en jobb på forhånd og ha lagret bildene på datamaskinen din. Så da blar du igjennom de bildene du har tilgjengelig på datamaskinen din. Det var kanskje ikke verb det letteste å bruke bilder til da, men sånn finner du i hvert fall underviser. og så over på andre siden, så må jeg skrive hva kategori skal vi ha her. Og da kan vi ta adjektiv her. Skriver jeg da inn de jeg vil ha. Når jeg er fornøyd med antallet, kan vi ha maks 10 på hver. Ser det står igjen 6 gjenstander, 5 gjenstander. Så her har vi litt, vi kan skrive mer hvis vi vil. Så trykker jeg neste. Og da er vi kommet dit hen at jeg kan velge bakgrunn. Så la oss velge hagen denne gang. Trykker fullfør. Da er det blitt en fantastisk oppgave her. Jeg glemte å vise en ting. Går jeg inn igjen på blyanten? For det at du som lærer kan bestemme når de skal få fasiten. Nå tror jeg jeg tuller, for det går ikke på supersortering. På noen av oppgavene så kan du bestemme når elevene skal få fasiten. Men akkurat her så må de få den med en gang, for her er det jo sortering. Beklager, jeg koblet ut et øyeblikk. Men på noen av de andre så kan dere velge om dere skal vise svarene med en gang eller ikke. Okay, var det litt klarere nå? Ja. Ja, super. Da skal vi ta dette her med brukeren. Og det som er utfordring her, det er det at dere må huske en e-postadresse og passord. Så det er utfordringen deres. Da skal jeg ta og vise en gang hvordan. Da logger jeg meg selv av. Når du er inne, jeg har bare skrevet opp her at vi har laget en film om dette. Sånn at hvis dere ikke får det til nå, så skal jeg sende dere filmen, sånn at du kan se på den og gjøre det i ro og mak senere. Men hvis dere har en e-post, for eksempel en Gmail, en Google-konto, eller en Microsoft-konto, så kan vi prøve å gjøre det
nå. Da går vi i notebook, opp på konto, trykker konto og logg inn. Så. Kan en bruke skole mail? Man kan det, men veldig mange skoler, kommuner har begrensninger, at det er vanskelig å få logget inn, men dere må bare prøve. Det skal kunne gå an å bruke både Microsoft og Google, som dere ser. Så bare prøv dere. Erfaringen vår er at det er litt lettere med Google-kontoer enn Microsoft. Men kanskje dere motbeviser det i dag? Akkurat nå skulle jeg gjerne vært i rom og gått rundt og hjulpet dere, for dette er vanskelig å gjøre fra Bjernt. Men det var litt tøft på plass i det min, så var det fødselsdatoen min i tur. Jeg hadde 4000 siffra. Det var bare at jeg ta hoppet da. Ja. Når jeg gikk inn på profil. Ja, det er derfor at jeg ser så mye. Det da synes jeg var tøft, altså. Jeg liker sånn at vi er litt sånn. Veldig nydelig kurs, Tone. Ja, men så bra.